velkommen til episode 1 eller annet. Jeg vet ikke hvilken episode er det her, ja. Du, Ruben! Da skal vi gjøre klart til å gi ned kurene våre mat. Så den åkeren vi ser her nå, den er tjukk av gress. Den må vi klippe gresset og lage høy og drasje ting. Så bli med meg. Ja, for en faktor, altså. Med å klippe gress, skjønne, så har jeg Lisa et utstyrsgreier her. Koblet til den her, den som vender gresset. Den røde som står opp med når jeg kjører. Ok? Da. Skal vi se. Det her har jeg gjort før, så... Der ute. Der du! Jeg har flott utstyr. Jeg skal åpne porten til deg. Sånn. Der står herligheten. Nydelig! Går det bra, eller? Se der, du! Nei, nei, her blir det fin silo. Skal vi kjøre to rader til her, og så skal vi lage gress, og så resten høyballer. Hva som skjer. Ja da, det høy. Goodie, goodie. Thank you.
kan gjøre det. Du, og så skjeft ut det spyd. Yes, der! Ble vi ferdig med å presse. Kom, si der. Da har Ruben ordnet seg et spyd på traktoren her nå. Skal vi se om han kommer da? Hvor er du? Der er du! Du, Ruben! Da går vi ut av... Se der, ja. Nei, gå ut av traktoren. Er det her? Det er ikke fotball, da. Ok. Du, følg etter meg. Kuaen vår. Her skal siloen inn i. Det er de her. Ok? Her skal halm settes, og her skal høy settes. Ok? Ja. Og gress. Kom hit da. Og gress, det skal vi kjøre inn og sette her. Har du skjønt? Nydelig. Da har vi en liten jobb foran oss, ser du. Da skal vi fære og hente balla. Er du klar? Nå er det litt traktorkjøring, altså jobbing. Bare det. Ja. Du, jeg er litt usikker på om de her siloballene må kanskje stå en måned hjem, altså. Jeg har gjort det her før, så jeg er litt usikker. Den her må jeg jo kunne beskjøre en av, og jeg bare ikke sikker på hvis. Dette her er gress. Det må vi kjøre inn i her. Nei, hva du leverer nå? Bare gress. Ja. Nei, dere der. Nei, ut av traktoren! Ruben, kom hit! Nei, nei, nei! Ruben, dere der er rundballet. It was at this moment he knew he messed up. Det er faktisk silo. Og hvis du ser, hvis dere ser ned til høyre her, så holder den på å gjære seg. Så den der må vi bare sette utenfor. Jeg skal vise deg, kjør den ut. Vi må vente et par måneder med den her. Så du, den setter du. Jeg setter den ut på plassen der, der du spiller fotball med den. Ja, man lærer hele tiden, Ruben. Man lærer av feil. Men den her, den skal jeg oppholde her. Der på slanten, ja. Så når vi er ferdig med den nå, så skal vi ta opp et lite lån, og så skal vi kjøpe masse kua. Sånn. Kanskje vi ikke lot gresset stå lenge nok. Det må tørkes, vet du. Ja, ja. Kjører den gresset, og er det her halm? Der ja, nydelig rubbe. Også litt grann halm inne her da. Yes. Klarer å rydde ut. Og det var fast! Ruben! Nå holdt du på å kjøre på meg, du! Ruben!
Når du rygger, så må du alltid slå deg bak oss. Her er kunne en skikkelig ille. Vet du hva som skal skje nå? Nå skal vi bare vente et par måneder. Klarer du å stå rolig forresten? Ja, kan jeg stå der da, jeg snakker til deg, ja. Stå rolig. Det som skal skje nå er at nå venter vi et par måneder til gresset biter siloen ned rundballene. Ok? Nå så kjører vi dem inn i fjøset da. Ok, god morgen. Det har vel gått en 3-4 måneder, ja. Vi måtte vente så lenge vi så måtte gjære av det gresset våre, så det ble fullkorn. Eller snakker jeg forvirret her folk nå? Jeg har tatt på til silo, sånn glatt gress. Jeg må lese meg opp litt frem bare. Nå har jeg vært og kjøpt meg en sånn middel som man må tilsette stoppet her. Nå skal jeg. Der ja, nå blir jeg fart i sakerne her. Ja, hei hei du. Skal jeg ta den for deg eller? Jeg tror jeg tar den da. Hæ? Nei, nå ble det for sent. Nei, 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 nei! Nei, det ble for sent. Da kjører den da. Ja, ja. Nei. Nei, Ruben, du, nå er du barnslig, Ruben. Ok? Går det greit, eller? Jeg vil ikke at du skal surne. Sånn, ja. Takk, Ruben. Sånn. Der, ja. Da er situasjonen den at vi har kjøpt oss så mange kuer nå at vi er totalblakk. Vi er 158 euro igjen. Og jeg brukte de siste euroene mine. Jeg fikk pruta ned til to høyballer, for vi har ikke laget noe høy. Så det må vi faktisk lage mer av, Ruben. Høy, ja. Er du ferdig, eller? Skal vi se. Sånn. Der ja. Har du bare en igjen nå? Det er bra. Jeg kan jo ta en liten minutter. Åh! Nå slår jeg bak den i ryggen. Nå må bare se her litt av kuaen mine. Nå satser vi på melkeproduksjon, Ruben. Nå skal vi komme flere etter hvert her nå. Veldig bra jobba. Da avslutter vi episoden her, og så får vi bare fortsette med Matrix, eller? Du skremmer meg. Da går jeg inn og barberer deg, forresten. Ja. Min lille jars. Ja, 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 ja. Da skal vi fortsette med melkeproduksjon i gården vår, og så tenker jeg at når vi får inn noen penger nå, så skal vi kjøpe skog lengre nord i landet her. Så skal vi ta med oss den her, så skal vi kjøpe oss en annen maskin for å frakte tømre. Det gleder jeg meg til. A few moments later. Hør så. Der ja! Nå så du faktisk litt bedre ut. Så vi snakkes etter neste episode. Yes, velkommen tilbake. Vi må ha et bonusklipp her for å liksom få til det for å forstå at ingenting går av seg selv. Jeg har lest på nettet at man må ha det stoppet her for å få
100% effektivitet i bordet. Så Ruben, da det bare å jobbe vei. Det her presisjon, altså. Ruben, det en ting jeg må si til deg. Jeg har kvittet meg med grisene. Er griseperioden over? Så, sorry, Mac. Sorry, altså. Men de ble humant avlivet. Så vi får gjenoppta grisene. Det skjer noen sporene der mens den gjør, da. De oppi der. Da sier vi takk for oss. Ok, her et ekstra bonusklipp her, da. Jeg måtte bare vise dere en ting. Ruben, du har satt den på plass. Se her, her skjer det ting inni, da. Se, Ruben. Det automatikk her, så det din maskin her, for å blande det ut. Fascinerende saker, altså! Det jeg lurer på, ok. Og så henter jeg den høy, altså blandende. Det går ikke an å gå inn i US eller noe. Kanskje jeg kommer ut nå. A few moments later. Nei, se her da, Ruben! Det kommer ut med sånne robot-mater. What? Ok, det var ikke noe småtteri jeg kjøpt, da. Jeg gjør den sikkert, så jeg står her med ventet. Gå og ta vei solrullene. Neida. Nei, jeg bestemmer ikke. Du skal få lov til å gå med solrullene, det imager litt. Ok, ha det. Ha det. Oi, dammen! Jeg tror jeg får sove meg. Jeg har hørt noen lyder ut her. Hva det som skjer? Nei, Ruben! Du på å vaske traktoren? Nydelig, Ruben! Ja, for vi har likelig stått på oss. Du ser jeg skitten. Du, dere der, nå ble jeg glad. Dette her siste kapittel på melkeproduksjon. Ta og se pengebeholdningen øverst til høyre, ok?
280.000 euro har vi fått igjen. Vi gjeldsfri. Vi har solgt noe hinsides med menn. Og som nå skjer, vi har en jobb foran oss nå. Rett og slett. Nå skal jeg bare gjøre ferdig det her nå. Og så skal vi ta og kjøre det. Kjøre i natt sammen. Da jeg snart ferdig. Her det stort sett sidoballer. Og så har vi noen gress da. Ja. Vet du hva, jeg hører ikke, jeg fikk ikke på min neppa. Hva sa du for noe, Ruben? Du, det skal jeg vise deg. Du skal sette dem her, du, Ruben, på kassen her. I et system. Så skal jeg hjelpe deg. Er det helt sykt også hvor mye penger vi får av min? Og så få inn høyballene. Jeg må vise dere dem da. Kjempe sjokkert. Ja, jeg ser dere da. Her er det altså høy. Det er gress, det snudder litt dyrka. Der ja! Har du et forslag hvor vi skal ha høye? Skal vi sette dem inn til veggen, kanskje? Ja. Ups. Tror jeg bare en hunden må stoppe, Herby. Vi har en jobb å gjøre, Ruben. Så kan vi snakke når vi er ferdige. Det tror jeg vi tar i stund, ass. Ok, folkens. Det er blitt sent på kvelden her. Herregud, så mye har stoppet. Ruben. Nå har vi bare 4 stykker igjen, vi. Da tar vi å hente hjem. Det er tunge gresseshopp her, da. Her er det store verdier, ass. Så i neste episode... Da blir jeg i skogsdrift langt nord i landet. Kom igjen, Ruben! Er det litt tungt til deg, eller å ta to av de store gressgrøren? Ja, men du er litt tyngre trappor, du. Yes! Da er det bare å produsere melk, ass. Nå kjører vi skytteltrafikk her. It was at this moment he knew he messed up. I heard that. Bare å melke inn penger, og så snakkes vi neste om. Da er det heftig skogsarbeid langt oppi nord i landet her. Vi høres.